President. Jeg tror både Høyre og hele denne salen er enige i en ting, at vi er dypt takknemlige for den innsatsen oljepionerene gjorde, da de var med på å legge grunnlaget for det norske oljeeventyret. Ja, egentlig velferdssamfunnet som vi i dag er så glad i. Samtidig var dette en tøff tid for mange arbeidstakere, og arbeidstakervernet på sokkelen i startfasen, det var svakere. Flere oljearbeidere ble i denne perioden kjemisk eksponert for blant annet bensin, hydrokarboner og boreslam. President, det var mye man den gang ikke visste, og kommisjonen peker konkret på at i dag er mer kjennskap og erfaring til den mulige sammenhengen mellom den eksponeringen man den gang ble utsatt for, og helseskade. Kommisjonen mener også at det er flere forhold som skiller de offshore-ansatte fra ansatte på land i den såkalte pionertiden, og at det derfor er grunnlag for en egen kompensasjonsordning. Samtidig merker vi oss svaret fra statsråden, og regjeringens betraktninger om erstatningsrettslige prinsipper, likebehandling og viktigheten av at en sånn sak blir grundig utredet og vurdert. President, det sterke engasjementet fra de berørte selv og deres familier, høringsinstansene og ikke minst fra en rekke ordførere, blant annet i Rogaland, det går inn på oss. Og vi ser derfor behov for at avklaringen i saken ikke drøyer. Og vi legger til grunn at regjeringens oppfølging av NOU-en om oljepionerene skjer uten ugrunnet opphold, ikke minst av hensynene til forutsigbarheten for de berørte. Vi vil derfor støtte forslaget hvor vi ber regjeringen følge opp arbeidet med oljepionerene og komme raskt tilbake til Stortinget.